Ja, velkommen! I dag skal vi alle lære oss hvordan man stopper i pestet til barnen. Ja. I dag er det bare en dag. Eggen fryser, egger koker. Oh my god, ha. Ta meg hit nå. Du vet hva jeg vil ha. I dag skal vi prate om det barnet jeg skal gjøre og rukke på første gang. Det er veldig svårt som foreldre at låte barnet gjøre det. Men at de fulgte, de tror at man skal klippe av det ned i ting. Man skal presse, en ø, presse, en ø. Gjør det så, 24-7. Inga problem, min barn har redan lært det med barn. Det er bare å teste på et djur først. Men og jeg sier jalla jalla, knulla i rass, sønne der, hei da, Elsa Platana.